Ja, da forlater vi Finland for denne gangen. Vi regner med å komme tilbake igjen, for vi har kjøpt så dyre kart, så vi er nesten nødt til det. Vi har hittil på turen kjøpt kart for 3000 kroner cirka. Og med så mye kart, så må nesten bruke dem mer enn en gang, eller med så dyre kart. Alt bakover her nå, det er Finland. Finska skjærgården, Åboland skjærgård heter det her på svensk. På finsk skal jeg ikke innlate meg på å si hva det heter, men da kunne vi gjøre et forsøk. Jeg tror det heter Turuman Saristo. Det er vel da Åbolands skjærgård på finsk. Vi har altså heist nytt gjesteflagg. Denne gangen er det det ålenske, eller ålandske gjesteflagget som har kommet opp. Nå er jo Åland en del av Finland, men det har autonomt selvstyre, som det heter. Akkurat som Færøyene og Grønland har er dansk, men har indre selvstyre. Det har de også på Åland, og derfor så viser vi respekt for det og heiser det ålandske gjesteflagget. Dessuten så har jo da Åland, som befinner seg langt borti der, har jo også egne skatteregler, sånn at det er skattefritak for de som bor der, og det ligger utenfor EU, sånn at her er det kvote, vanlig ålandsk kvote for å ta med seg inn her. Og vi håper ikke det er noen som bryr seg med kvotene våre, for de er i EU-størrelse for tiden. Vi skal til Degerby på Degerø, og vi kommer tilbake med en nærmere rapport derifra.